er faktisk veldig trøtt, men nå skal fare. Anne er allerede i Ålesund, og vi skal på Jugendfestivalen forresten. Nå skal vi hente venninna med, og så går vi. Nå har jeg stått opp og etter frokost, og ordet mitt er sånn kjær, så jeg har tenkt flett i natt. Ja, og vi skal snart fare. Og da skal vi inn til Colonite Stadion på jula. Jeg må bare pakke alle tingene mine ferdig nå. I det her. Og så skal vi egentlig kjøre. Nå så står vi her inne i garderoben vår. Det er en halvtime cirka til start. Ja, så cirka. Vi gleder oss veldig, men vi tenkte å ta en spørsmålstrunde, en Q&A. Ok, good. Vi har fått spørsmål om favorittsport. Fotball. Jeg har sånn... Jeg liker egentlig veldig godt å gå på ski og jogge. Okay. Burger King, det er McDonald's. McDonald's, oh my gosh. McDonald's. Ja, det er bare sånn. Synge, okay. Vi har skiskyting. Vi går ikke på skiskyting mer, så da. Synge. Synge. Føler dere at dere er kjendiser, eller føler dere at dere bare er som normale folk? Vi er jo normale folk, da. Ja. Til og med Ronaldo er en normal person. Svar var det! Okay. Det er sant! Hvordan var det å være med i MGP Junior? Det var veldig kjekt. Det var kjempekjekt. Mm. Hva er det da? Back to school. Back to school. Vi har begynt på skolen på mandag, så jeg tror ikke vi rekker det da. Nei, jeg er ikke med. Hvilken klasse skal ha dere begynt i? Jeg skal begynne i 10. klasse. Jeg skal begynne i 9. Hvor lenge har dere kjent hverandre? Siden... På skiskyting. Ja, siden på skiskyting. Sånn 4 år, kanskje? 4-5. Nei, 4-5, kanskje. Ja. Hva liker dere best med Eid? Det er en nydelig plass. Nydelig? Ja. Ok. Hva gjør dere på? Vi er faktisk på minugen. Akkurat nå, i Ålesund. Og nå er vi klare på show, og ja, vi er klare. Ja. Når kommer dere til Storfjord? Oh my god, liksom! Jeg vet ikke. Hvis den personen inviterer oss dit, så kan det hende vi kommer. Ja, da blir vi kjempeglade. Ja. liker dere ananas på pizza? Nei. Ja. Ja, det var disse spørsmålene vi fikk til nå, for vi skal snart på scenen, så vi må bare måpe litt sånn. Men vi... Snakkes etterpå. Ja, det gjør vi. Bye. Men den plassen som du bor på er den fineste på jord. Og det er et fjell gjennom en tunnel. Og det er et bur, ja, der bor du. Og hva du vet, hvor heldig du er på Vestlandet. Du kan reise ut i verden. Du kan følge drømmen din. Ferdig med konsert. Wow, det var faktisk veldig kult. Jeg synes det var ganske kult, det regnet jeg. Det var ganske morsomt. Ja, det regnet veldig masse. For da. Ja, altså, det blir veldig vått for deg. Elisa er helt vått. Nei, no, det er noe vått. Ja, hun styrer publikum akkurat der. Så. Så dette her, det var veldig kjekt. Og vi gleder oss. Hei igjen, fra Ålesund. Og vi rakk ikke å lage en avslutning i lag, jeg og Anna, så da må vi gjøre det kvar for oss. Tusen takk for at du så på, og husk å abonner! Takk. Her... Jeg har ikke vlogget så mye, men det har vært veldig mye å gjøre. Men vi skal vlogge mer neste gang, så husk å abonner på kanalen vår, så ha det bra!